Då kommer startfelt 2. Og der har vi først par nummer 6, Bjørn Åh. Det er Audun Molland og Kjell Einar Ormberg. Sjau, Åsa Myldri Svarstad, Bjarne Svarstad. Irene Hestvik, Leo Nordahl. Nummer 9, Berit Øyen, Arne Øyen. Og sist, men ikke først, Øygun Kjos og Johannes Kjos. Thank you.
under 5 mil i Holmenkollen, så har jeg lykkebøsene der også.